Gården der Tarjei Vesaas vokste opp, ligger høyt over skogene og Vinjevatn nedenfor, uten noen naboer innen synsvidde. Den har nå i mange år vært drevet av en yngre bror, men hører naturlig med i Tarjei Vesaas liv og i hans diktning, i den barneverden han ofte tar oss med i. Her er vi på barndommens grunn. Ja, det er sikkert. Her er hver minste flekk full av minnes, synes jeg. Jeg kjenner det som noe merkelig når jeg kommer og deler her bort til livet. Det hender noe inn med samme. Det er en kjensel vi aldri kvitt. Så det er moro å stå her og se seg i kring. Det er jo Vinjes land også, dette her. Ja da. Det Vinjeplassen der han er født, det ligger en 20 minutters gang herfra, nede ved vattnet. Og disse fjellene er de som han i sin første ungdom sa, som han skriver det kjente, store diktet sitt. Der er de fjellene med snoen på det. Det heter Ormeggen, og nede er Stensovnuten, som han, det er han gjett, og kom under Gauketre, som han skriver om. Og lenger til høyre er Store Midtfjell, der ligger Finnebu. Støyland, som han jo var godt kjent på og nevner. Senere så kom han nå bort fra heimbygdet sin. Vinje hørte vel med til barndommens lesning her på Vesaas? Ja da, de faller seg selv. De Storgutt var noen av de bøkene som folk kunne utenått her. Selve gården er noe forandret siden de bodde her, ikke sant? Ja, det er en del påbygd her, og nybygd, da. Og så er disse treene blivet nok så gamle etter hvert. Men stabburet står? De står akkurat som før. De knytter seg mange minner til. Og særlig var det liv i slotten, da var det både slottekarene i det ene og bordet, og slottejentene i det andre. Og så var det kunne ligge i det ene bordet og høre at det var mye liv i det andre, da. Særlig om lørdagskveldene.